Hallo bloggen. Nå er det veldig lenge siden jeg har videoblogget, og det skal jeg prøve å skjerpe meg på. Nå er det jul. Ja. Så jeg kommer ikke til å blogge så mye, men jeg skal prøve så ofte jeg får det til. Nå er jeg på Forus hos mamma og morfar, fordi mamma er i Praha på juleshopping og sånt med mormor, så jeg er her med morfar, tante og Nora. Og så i morgen så kommer den andre tanten min og kjæresten hennes, og så kommer pappa også da, tror jeg. Så, ja, jeg blir veldig opptatt med familie og sånn. Ja. Jeg har ikke så mye blogger om, men det er jo også litt det. Jeg har hatt utrolig lite inspirasjon, liksom, og siden jeg har sluttet å blogge så veldig personlig, så er det også mye mindre blogger om på den fronten. Det skjer jo utrolig mye. Det er ikke lett å være 14 og gå i 9. klasse. Det skjer så mye mellom folk og ting du plutselig blir dratt inn i som ikke har noe med deg å gjøre. Og du blir beskyldt for ting du ikke har gjort, og andre blir beskyldt for ting, og det kan være du tror på det, kan være du ikke gjør det. Det kan være du forsvarer folk, og så blir du dratt inn på den måten, og der er drama hele tiden. Så hvis jeg hadde hatt en veldig åpen blogg nå, skrevet absolutt alt jeg har på hjertet, så hadde jeg nok skrevet 15 innlegg til dagen. Fordi ting endrer seg så fort. Så jeg krangler jo. Jeg er jo veldig kjent for å krangle med folk, holdt jeg på å si. Og så nå krangler jeg jo med en av mine beste venner for noe jeg ikke har gjort, men hun tror at jeg har gjort det, så har jeg ikke det. Og det er veldig stress. Og det er veldig dumt. Og masse greier. Og det endte liksom med, det ble helt sånn, nei, du får ikke julegave av meg, gjør. Fint jeg klarer meg uten. Men, ja. I dag så tror jeg skal ut til Sandnes for å se på julegaver, for jeg har ikke kjøpt noen ennå. Fordi jeg skulle på juleshopping med Hilde. Men det endte med at jeg kjøpte kjole til meg selv, til juleballet. Og så får jeg penger av morfar. I morgen skal jeg ut og kjøpe julegaver da. Men i dag skal jeg ut og se, sånn at det blir litt lettere i morgen. Ja. Da har jeg ikke så mye annet å si. Det er bare en rask oppdatering, sånn at dere vet at jeg lever ennå. Og så, ja. Så må dere si ifra hvis det er noe dere lurer på. Eller dere må bare spørre meg om ting, selv om det ikke er spørsmålsrunde. Bare spør meg i kommentarfeltet, så kan jeg svare. Ja, og dere må kommentere mer. Jeg får ingen inspirasjon. Dere kommenterer ikke, og det hjelper jo det. Hvis dere kommenterer, så har jeg mer blogger om, fordi det kan være et ord dere kan nevne i den kommentaren, så gir meg et helt blogginnlegg inn i hodet. Det kan skrive. Det må dere gjøre, dere må kommentere, fordi da får jeg et lite kick innvendig, så vet at dere leser bloggen min. Dere ser ikke på innom, dere leser. Og jeg har lyst til å inspirere, provosere, alt, men jeg kan ikke det. Når jeg ikke vet om dere følger med eller ikke, da er det ikke vits. Men ja, dere får kose dere, og god jul til alle sammen, og et godt nyttår med familien deres og venner, og så håper jeg at dere koser dere veldig. Ha det!